Leksjon 1. Læringsressurser. Å lære et nytt språk er en veldig vanskelig oppgave. Jeg ser etter måter å forbedre taleferdighetene mine på. Ja, det finnes mange flotte ressurser tilgjengelig på nettet. Kan du foreslå noen nettsider jeg kan bruke? Jeg kan anbefale deg noen nyttige verktøy. Foretrekker du å bruke bøker eller mobilapplikasjoner? Jeg synes det er veldig nyttig å høre på podcaster. Jeg skal prøve å høre på en hver morgen. Du bør også se filmer med engelske undertekster. Det høres ut som en veldig morsom måte å lære på. Jeg sender deg en liste over favorittene mine. Bør jeg øve på å skrive i en personlig dagbok? Å skrive hver dag vil hjelpe grammatikkferdighetene dine. Jeg håper å bli flytende innen neste år. Konsistens er den viktigste delen av læring. Takk for at du deler kunnskapen din med meg. Jeg er alltid glad for å hjelpe en medstudent. Jeg starter min første time i ettermiddag. Jeg er sikker på at du kommer til å gjøre en fantastisk jobb. Leksjon 2. Treningsglede. Jeg ser at du har på deg en ny treningsklokke. Det hjelper meg å spore skrittene mine og pulsen min. Definitivt, pluss at det kan gjøre treningen morsommere. Har du prøvd noen nye treningsapper i det siste? Jeg bruker en app som lager tilpassede treningsøkter. Motiverer det deg til å trene oftere? Ja, jeg liker å se fremgangen min på skjermen. Jeg har lyst til å bli med på et gruppesykkelkurs snart. Gruppetimer er flotte for å møte nye mennesker. De holder deg også ansvarlig for målene dine. Jeg foretrekker å løfte vekter tidlig om morgenen. Jeg synes morgentrening gir meg energi. Vi burde prøve en ny sport sammen en gang. Har du lyst til å spille tennis i helgen? Jeg har ikke spilt tennis på lenge. Det blir en morsom måte å holde seg aktiv på. Jeg bestiller en rettsplass til lørdag morgen. Jeg tar med meg rakkejernene mine og litt vann. Jeg gleder meg til kampen vår på lørdag. Leksjon 3. Forretningsanalyse. Vi må analysere bedriftsprosjektet vårt nøye. Er du kjent med SWOT-analysemetoden? Det er nyttig for å vurdere våre interne faktorer. Vi må identifisere våre styrker og våre svakheter. Vi må også se på eksterne muligheter. Ikke glem å vurdere de potensielle truslene. Dette vil hjelpe oss med å lage en bedre strategi. Jeg vil undersøke våre konkurrenter i markedet. Jeg vil fokusere på de økonomiske delene av planen. Bør vi inkludere et diagram i presentasjonen vår? Et visuelt hjelpemiddel vil gjøre det lettere å forstå. Jeg skal designe lysbildene på datamaskinen min i kveld. Vi burde møtes igjen for å øve på talen vår. Jeg vil være forberedt på alle vanskelige spørsmål. Forberedelse er nøkkelen til et vellykket prosjekt. Jeg er enig i at vi bør være veldig grundige. Jeg skal sjekke dataene en gang til. Takk for at du har jobbet så hardt med dette. Vi kommer til å bli et veldig godt lag, Anna.
Leksjon 4, havbris. Jeg er veldig sulten etter turen vår på stranden. Det er mange gode steder å spise i nærheten her. Finnes det et sted som serverer fersk, lokal fisk? Ja, det finnes en sjarmerende sjømatrestaurant som heter Ocean Breeze. Det navnet høres veldig fredelig og innbydende ut. Den ligger rett ved sandstranden. Kan vi se solnedgangen fra vinduene? Ja, utsikten over havet er spektakulær. Jeg har lyst til å prøve grillet hummer. De er kjent for sin deilige sjømatpasta. Bør vi bestille bord for i kveld? Det er et populært sted, så det burde vi nok gjøre. Jeg ringer dem med en gang for å bestille bord. Jeg skal skifte til den fine sommerkjolen min. Jeg skal også bruke en formell skjorte til middag. Atmosfæren der er veldig rolig og romantisk. Det høres ut som den perfekte avslutningen på dagen vår. Jeg gleder meg til å smake på det lokale kjøkkenet. Jeg møter deg ved bilen om 10 minutter. Leksjon 5, å fortelle sannheten. Jeg tror at ærlighet er den viktigste verdien. Det er bedre å alltid si sannheten. Det er ikke en god følelse når folk ikke stoler på deg. Løgner kan ødelegge et veldig langt og sterkt vennskap. Noen ganger er sannheten veldig vanskelig å si. Men det er bedre enn å holde på en stor hemmelighet. Folk setter vanligvis pris på det når du er ærlig. Det viser at du respekterer dem og deg selv. Jeg prøver alltid å være direkte med vennene mine. Jeg føler meg mer komfortabel når jeg er ærlig. Tillit er veldig vanskelig å bygge, men lett å bryte. Vi bør alltid støtte hverandre med sannheten. Det er grunnlaget for et sunt forhold. Jeg er glad for at vi kan snakke om dette. Du er en person jeg alltid kan stole på, Anna. Jeg verdsetter vennskapet vårt mer enn noe annet. Jeg vil alltid være ærlig med deg, min venn. Takk for at du er en så oppriktig person. Jeg tror båndet vårt vil bli enda sterkere. Leksjon 6, overveldende handicap. Pasientene her viser mye daglig mot. Det tar mye tid å komme seg etter en alvorlig skade. Tap av en arm eller et ben er et overveldende handicap. Det er en kamp som varer hele livet. Moderne teknologi hjelper dem å gå og bevege seg. Men den mentale utfordringen er også veldig stor. Vi må gi dem mye støtte. Jeg liker å snakke med dem under terapien. Din vennlighet utgjør en stor forskjell for dem. Jeg ønsker å hjelpe dem til å føle seg selvsikre igjen. De lærer å bruke de nye protesene sine. Noen av dem ønsker å begynne å drive med idrett igjen. Det er et veldig modig og inspirerende mål. Vi burde arrangere et lite arrangement for dem. Et sosialt samvær vil forbedre humøret deres. Jeg tar med meg sunne snacks og musikk. Jeg skal hjelpe deg med det tunge utstyret. De er veldig takknemlige for hjelpen vår, John. Jeg er glad for at vi kan hjelpe dem i dag.
Leksjon 7. Skriv det ned. Vi må være klare for den lange fjellturen vår. Det er mange ting vi må pakke. Enig, jeg skal skrive ned alt vi trenger. Det er smart, så vi ikke glemmer noe. Har vi et telt og 2 soveposer? Ja, jeg sjekket campingutstyret i garasjen. Vi trenger også en bærbar komfyr og litt brensel. Jeg legger til ekstra batterier på forsyningslisten. Vi bør ta med et førstehjelpsskrin for sikkerhets skyld. Jeg skal kjøpe noen bandasjer og litt antiseptisk krem. Hvor mye vann bør vi ha med oss? Vi bør ta med minst 3 liter hver. Jeg skal kjøpe litt lett mat i morgen tidlig. Jeg gleder meg til å se den vakre fjellutsikten. Vi må sjekke værmeldingen før vi drar. Jeg håper at himmelen holder seg klar og solrik. Jeg skal dobbeltsjekke listen en gang til. Takk for at du er så organisert og nøye. Jeg vil at dette skal være et veldig trygt eventyr. Leksjon 8. Betalingsbetingelser. Jeg vil gjerne diskutere den nye kontrakten vår. Jeg gjennomgår gjerne detaljene med deg. Når det gjelder betalingsbetingelsene, kan vi forhandle om dem? Hvilke konkrete endringer har du i tankene? Kan vi forhandle om en lengre betalingsperiode? Vi kan vurdere en betalingsfrist på 60 dager. Det ville hjelpe kontantstrømmen vår veldig mye. Jeg må diskutere dette med økonomisjefen min. Vi planlegger å bestille et større volum neste måned. Det gjør en langsiktig avtale mer akseptabel for oss. Jeg setter pris på din fleksibilitet i denne forretningssaken. Vi verdsetter vårt lange forhold til bedriften din. Jeg sender det oppdaterte dokumentet til kontoret ditt. Jeg signerer den når sjefen er enig. Er det noe annet vi bør endre nå? Nei, resten av begrepene er perfekte. Jeg er glad for at vi kom til en rettferdig avtale. Jeg ser frem til vårt fremtidige samarbeid, John. Jeg ringer deg etter at sjefen har snakket. Leksjon 9. Busstasjon. Unnskyld meg, har du et øyeblikk, vær så snill? Ja, jeg hjelper deg gjerne, SIR. Kan du fortelle meg veien til busstasjonen? Du må gå rett frem i 2 kvartaler til. Er det i nærheten av det store kjøpesenteret i sentrum? Ja, den ligger rett bak kjøpesenteret. Er det et tegn jeg bør se etter? Du vil se et stort blått og hvitt skilt. Hvor lang tid tar det å gå dit? Det vil ta omtrent 10 minutter til fots. Er området trygt for turister å ferdes i? Ja, denne delen av byen er veldig trygg. Takk for din veldig hyggelige og tidlige hjelp. Jeg håper du rekker bussen i tide. Jeg skal besøke det historiske sentrum. Buss nummer 10 tar deg dit. Jeg skal se etter bussen på stasjonen. Ha en riktig fin dag i byen vår. Jeg kommer til å kose meg veldig med besøket mitt, Anna. Leksjon 10. Trøstemat.
Jeg liker å lære nye ting om vennene mine. Jeg liker å spille spill som involverer interessante spørsmål. Hvilket spørsmål stiller man for å oppdage en person? Jeg liker å spørre om en persons favorittkomfortmat. Det er en veldig god måte å starte en samtale på. Så, John, hva er din favorittkomfortmat? Jeg elsker å spise varm tomatsuppe på en kald dag. Min favoritt er mammas hjemmelagde eplepai. Mat kan vekke mange gode barndomsminner. Det er et tema som alle liker å diskutere. Foretrekker du søte snacks eller salte snacks? Jeg har en veldig stor søt tann, helt klart. Jeg foretrekker å spise ost og kjeks om kvelden. Det hørtes ut som en veldig enkel og deilig snacks. Hvorfor kaller vi det trøstemat, Anna? Fordi det får oss til å føle oss trygge og veldig glade. Jeg tror middagen vår kommer på bordet nå. Jeg er veldig klar for å spise litt deilig pasta. Jeg håper maten er like god som den lukter. Leksjon 11. Ha det gøy. Jeg skal på fjelltur denne lørdagen. Det hørtes fantastisk ut. Jeg elsker å være i naturen. Jeg har ikke vært på fjelltur på lenge nå. Kos deg og ta mange bilder av utsikten. Jeg skulle ønske du kunne bli med meg, Anna. Jeg må bli hjemme og lese til eksamen. Jeg skal gi deg litt frisk fjelluft. Det er en veldig morsom og hyggelig tanke. Hvilken løype synes du er den beste? Den grønne løypa er enkel og veldig vakker. Jeg skal følge den stien til fossen. Sørg for å bruke de tunge fjellskoene dine. Jeg pakker også en varm jakke til toppen. Håper været holder seg veldig tørt for deg. Jeg ringer deg når jeg når toppen. Jeg skal være på biblioteket med bøkene mine. Lykke til med den vanskelige eksamen, Anna. Takk, vi sees søndag kveld. Jeg skal fortelle dere alt om eventyret mitt. Leksjon 12. Gode valg. Frukten på dette markedet ser veldig fersk ut i dag. Jeg vil kjøpe nok til en stor salat. Jeg kjøper vanligvis røde epler og gule bananer. Fine valg. Jeg liker grønne appelsiner og druer. Har de noen ferske jordbær på lager? Ja, de er i de små røde kurvene der. Jeg velger de mest modne og søte. Vi burde også kjøpe en stor, tung vannmelon. Det blir veldig forfriskende på en varm ettermiddag. Hvor mange sitroner trenger vi til saften? Jeg tror 2 store sitroner vil være nok. Jeg skal gå og finne en plastpose nå. Jeg venter her med de tunge fruktkurvene. Har du lyst til å prøve en smaksprøve av fersken? Ja, bonden sier at de er veldig saftige. Det er mye bedre å kjøpe fra lokale bønder. Jeg er enig i at kvaliteten er mye høyere her. Jeg er klar til å gå til kassen nå. Jeg betaler for frukten denne gangen, Anna. Leksjon 13. Tvunget uttalelse.
Galileo var en svært modig og briljant vitenskapsmann. Han studerte stjernene ved hjelp av sitt eget teleskop. Han fikk ikke lov til å forlate sitt eget hus. Kirken var ikke enig i hans vitenskapelige ideer. Galileo ble også tvunget til å komme med en offentlig uttalelse. Han ga avkall på troen på den bevegelige jorden. Det er trist at han ikke kunne snakke fritt. Men ideene hans forandret vitenskapens verden for alltid. Han er kjent som den moderne fysikkens far. Vi lærte om prøvelsene hans i historietimen vår. Vitenskapen møter ofte mange utfordringer fra offentligheten. Det krever mye mot å fortelle sannheten. Han tilbrakte sine siste år i husarrest. Men har sluttet aldri å tenke på universet. Vi burde besøke Vitenskapsmuseet neste måned. Jeg vil se en modell av teleskopet hans. Jeg skal sjekke åpningstidene til museet. Takk for at du diskuterte dette interessante temaet, John. Jeg liker å lære om historien til stormenn. Leksjon 14. Forsyning av våpen. Historien til de tidlige USA er kompleks. Mange faktorer førte til konflikten med Storbritannia. Noen amerikanere mente at Storbritannia oppmuntret indianere. De trodde at Storbritannia ville at indianerne skulle kjempe mot dem. Storbritannia forsynte også indianerne med våpen. Dette skapte mye spenning på grensen. De amerikanske sjømennene ble også tatt fra skipene sine. Dette er kjent som inntrykkspraksisen. Det var en svært vanskelig tid for den unge nasjonen. Krigen varte i 2,5 år. Ingen av sidene vant egentlig en klar seier til slutt. Men det bidro til å skape en følelse av samhold. Vi burde skrive om Gent-traktaten. Denne avtalen brakte endelig fred til begge sider. Jeg skal lete etter mer informasjon på biblioteket. Jeg vil fokusere på de berømte slagene til sjøs. Vi vil være ferdige med rapporten vår innen fredag morgen. Jeg er glad for at de jobber med dette sammen. Prosjektet vårt blir det beste i klassen. Leksjon 15. Livstidsutgifter. Krig har en svært høy kostnad for alle involverte. De fysiske skadene er ikke det eneste problemet. Som Røde Kors har uttrykt det tidlig. Hvert offer som overlever vil pådra seg livslange utgifter. De trenger medisinsk behandling og støtte i mange år. Den psykiske skaden er også veldig vanskelig å lege. Vi må samarbeide for å fremme global fred. Mange organisasjoner hjelper ofrene for disse konfliktene. Det er viktig å gi til disse gode formålene. Jeg ønsker å bruke tiden min frivillig i løpet av sommeren. Du har et veldig snilt og omsorgsfullt hjerte, Anna. Vi er heldige som bor i et fredelig land. Vi bør ikke ta vår sikkerhet for gitt i dag. Jeg håper fremtiden blir bedre for alle barn. Jeg tror utdanning kan bidra til å forhindre fremtidige kriger. Folk burde lære å løse konflikter med ord. Jeg er enig i at kommunikasjon er det beste verktøyet.
Takk for at du delte tankene dine med meg. Jeg vil alltid huske budskapet i den filmen. Leksjon 16, treningsmål. Du ser ut som om du nettopp har fullført en treningsøkt. Jeg prøver å gå på treningsstudio daglig. Det er flott. Hva er dine treningsmål, Anna? Jeg vil gå ned noen kilo og bygge muskler. Det er viktig å holde seg aktiv for helsens skyld. Jeg ønsker også å forbedre min kardiovaskulære utholdenhet. Følger du en bestemt diett eller plan? Jeg spiser mer protein og mindre sukker nå. Du vil se resultater hvis du er veldig konsekvent. Jeg føler meg mer energisk enn jeg hadde forrige måned. Foretrekker du å løpe eller løfte tunge vekter? Jeg liker å løfte vekter fordi jeg føler meg sterk. Vi burde ta en løpetur sammen neste søndag. Det vil jeg gjerne, takk, John. Jeg tar med meg en stoppeklokke for å holde oversikt over tiden vår. Jeg håper jeg klarer å holde tritt med tempoet ditt. Vi vil gå i et tempo som er behagelig. Jeg gleder meg til å nå mine nye treningsmål. Jeg vil støtte deg på reisen din, Anna. Leksjon 17, sammenlign priser. Vi må kjøpe 10 nye stoler til kontoret. Jeg ønsker å finne den beste kvaliteten for oss. Hvordan bestemmer du hvilken butikk du skal kjøpe fra? Jeg leser anmeldelser og sammenligner priser på nettsider. Det er en veldig smart måte å spare penger på. Noen nettsteder tilbyr rabatt for store bestillinger. Bør vi også sjekke de lokale møbelbutikkene? Det er greit å se stolene personlig først. Jeg vil være sikker på at de er veldig komfortable. Ansattes helse er svært viktig for produktiviteten vår. Jeg skal lage en liste over de 3 beste butikkene. Jeg skal sjekke returreglene deres i ettermiddag. Vi bør bestille dem før slutten av uken. Jeg sender deg lenkene til favorittene mine. Takk for at du gjorde en så grundig research. Jeg liker å finne et godt kupp for firmaet. Vi får et veldig fint kontor veldig snart. Jeg ringer leverandøren for å be om et pristilbud. Jeg venter på den endelige rapporten din i dag. Leksjon 18, noen ideer. Jeg hørte at du skal ha et middagsselskap snart. Flott. Hvor mange folk forventer du, John? Jeg forventer omtrent 6 personer hjemme hos meg. Så jeg trenger noen ideer til en god meny. Du bør servere noe som er lett å lage. Jeg tenkte på å lage en stor grønnsakslasagne. Det er et veldig populært og deilig valg. Burde jeg også servere en salat og litt brød? Ja, en frisk grønn salat er alltid veldig godt. Hva skal jeg servere til dessert, John? En sjokoladekake er vanligvis en stor suksess blant gjestene. Jeg kjøper ingrediensene på markedet i morgen. Har noen av gjestene dine matallergi? Jeg skal sjekke med dem før jeg begynner å lage mat. Det er en veldig ansvarlig ting å gjøre, Anna. Jeg vil at alle skal ha det veldig fint. Jeg er sikker på at kvelden blir en suksess.
Takk for at du hjelper meg med disse ideene. Jeg gleder meg til å høre om festen. Leksjon 19. Bedre versjoner. Livet er fullt av mange forskjellige vanskelige utfordringer. Absolutt, de former oss til bedre versjoner av oss selv. Vi lærer mer av fiasko enn av enkel suksess. Det gjør oss mer motstandsdyktige og mye sterkere. Jeg er enig i at kamp bygger en persons karakter. Har du møtt en stor utfordring i livet ditt? Jeg måtte flytte til et nytt land alene. Det må ha vært veldig modig gjort. Det lærte meg å være veldig selvstendig, Anna. Jeg lærer meg for tiden en veldig vanskelig ny ferdighet. Du kommer til å være veldig stolt når du endelig lykkes. Vi bør omfavne utfordringer i stedet for å frykte dem. De er muligheter for oss til å vokse og forandre oss. Jeg føler meg mer selvsikker etter å snakke med deg i dag. Din positive holdning vil hjelpe deg med å nå målene dine. Jeg vil fortsette å jobbe hardt selv når det er tøft. Det er den riktige måten å nærme seg livet ditt på. Takk for den oppmuntrende samtalen, John. Jeg er alltid glad for å dele mitt perspektiv. Leksjon 20. Turpakke. Flyet ditt til øya går i morgen tidlig. Jeg prøver å bestemme meg for hva jeg skal pakke. Pakk komfortable klær til utendørsaktiviteter. Jeg tar med meg lette t-skjorter og noen shorts. Husk å ta med litt solkrem og en hatt. Og ikke glem å pakke badetøyet. Jeg tar også med et par tursko. Blir det veldig varmt om kvelden? Det kan være litt kjølig ved havet. Jeg pakker en lett genser i tilfelle. Du bør også ta med et lite førstehjelpsskrin. Den har jeg allerede lagt i den lille sekken min. Har du nok plass i den store kofferten din? Jeg skal prøve å brette alt veldig pent nå. Jeg hjelper deg med å lukke glidelåsen hvis den er stram. Takk, du er en veldig hjelpsom venn, John. Jeg håper du får en veldig avslappende ferie. Jeg sender deg et postkort fra øya. Jeg ser deg når du kommer hjem. Leksjon 21. Hageutstyr. Jeg har noen ting til deg i garasjen min. Hva slags ting snakker du om, John? Jeg har litt ekstra hageutstyr til hagen din. Det er utrolig, det sparer meg bryet med kjøpet. Jeg har en spade, en rive og noen hansker. Jeg hadde tenkt å plante noen blomster i helgen. Disse verktøyene er gamle, men de fungerer fortsatt bra. Jeg setter pris på din vennlighet og din hjelpsomme gest. Trenger du frø til den nye hagen din? Jeg vil gjerne ha tomat- og basilikumfrø. Jeg legger alt i en boks for deg. Hagen min kommer til å se veldig vakker ut i sommer. Hagearbeid er en veldig avslappende og fredelig hobby. Det er en flott måte å tilbringe tid utendørs på. Jeg skal bære esken til bilen din nå. Takk igjen for disse svært nyttige verktøyene.
Jeg er glad for å se at de blir brukt igjen. Jeg skal ta med noen grønnsaker til deg senere i år. Gleder meg til å smake på de ferske tomatene dine. Leksjon 22, lærer og akademiker. Å jobbe på et universitet er et veldig travelt liv. Føler du deg noen gang stresset av den store arbeidsmengden? Til tross for presset jeg har nevnt, elsker jeg jobben min. Hvilken del av arbeidet ditt liker du best? Jeg elsker jobben min som lærer, akademiker og samfunnsborger. Det må være givende å hjelpe elever hver dag. Det er et privilegium å dele kunnskap med deg. Du bruker også mye tid på research. Jeg liker å oppdage nye ideer innen mitt spesialfelt. Utdanning er det kraftigste verktøyet for vår fremtid. Jeg er enig i at det kan forandre hele verden. Jeg ønsker å bli en dedisert lærer som deg. Du har lidenskapen og talentet for det. Jeg skal fortsette jobbe hardt i klassen din. Jeg støtter gjerne din akademiske reise, Anna. Takk for din veiledning og din gode inspirasjon. Vi må alle strebe etter å lære noe nytt hver dag. Vi sees på forelesningen på onsdag. Jeg gleder meg til vår neste interessante diskusjon. Leksjon 23, ytterligere finansiering. Planen for den nye parken er veldig spennende. Jeg tror det vil gagne alle lokale familier. Har vi nok ressurser til dette prosjektet? Vi kan trenge ytterligere finansiering fra byrådet. Vi kan også be om donasjoner fra lokale bedrifter. Det er en god måte å involvere lokalsamfunnet på. Hvor mye penger trenger vi egentlig å samle inn? Vi trenger minst $5,000 til utstyr. Jeg skal arrangere et veldedighetsarrangement neste måned. Vi kan ha et kakesalg og en løpetur. Alle vil gjerne bidra til å bygge en bedre park. Jeg skal lage noen plakater for å informere naboene. Vi må legge frem et tydelig budsjett for ordføreren. Jeg vil være ferdig med den økonomiske rapporten innen tirsdag morgen. Åpenhet er svært viktig for et offentlig prosjekt. Jeg er enig i at folk burde vite hvordan pengene brukes. Jeg er trygg på at vi vil nå målet vårt. Takk for at du tok ledelsen i dette, John. Jeg er glad for å jobbe for lokalsamfunnet vårt. Leksjon 24, å følge lidenskaper. Vi er endelig ferdige med våre lange studier. Jeg er så stolt av oss begge i dag. Det er jubel. Her er det å forfølge våre favorittlidenskaper. Og å nyte friheten i våre nye liv. Hva er det første du skal gjøre nå? Jeg skal reise til Europa i en måned. Jeg begynner i min nye jobb på sykehuset. Du vil bli en veldig hyggelig og dyktig lege. Jeg vil hjelpe så mange mennesker som mulig. Vi bør alltid holde oss tro mot våre personlige mål. Suksess er mer enn bare å tjene mye penger. Det handler om å være lykkelig og gjøre en forskjell. Jeg er enig i at våre verdier er de viktigste. La oss holde kontakten og dele nyhetene våre.
Jeg ringer deg når du er i Paris. Jeg sender deg mange bilder av Eiffeltårnet. Jeg er spent på fremtiden som venter oss. Takk for at du er min beste studiepartner. Jeg kunne ikke ha gjort det uten deg. Leksjon 25. Gamlebyen. Jeg tenker fortsatt på den fantastiske ferien vår. Hva var din favorittdel av hele turen? Å utforske gamlebyen var definitivt høydepunktet. Den hadde en så unik og veldig gammel atmosfære. Jeg elsket de smale gatene og steinbygningene. Sentralplassen var full av liv og musikk. Vi spiste den beste lokale maten på den lille kafeen. Jeg likte å besøke museet og den gamle kirken. Historien til den byen er virkelig veldig fascinerende. Jeg vil tilbake og se mer neste år. Vi burde utforske den nordlige delen av landet. Jeg har hørt at fjellene der også er veldig vakre. Vi må begynne å spare penger til vår neste reise. Jeg skal se etter noen billige flybilletter på nett i kveld. Å reise hjelper oss å se verden annerledes, Anna. Det er den beste måten å bruke fritiden vår på. Jeg skal skrive ut bildene vi tok til albumet vårt. Jeg gleder meg til å se dem i en bok. Jeg tar dem med hjem til deg på fredag.